Ja, så er det gildt å få samles om Guds ord igjen. Og så var det ekstra gildt i dag. Vi skulle få høre ifra Latvia og det som skjedde i julen og det var der borte med disse gavene. Så det ser vi frem til. Dagens tekst så er for denne søndagen i kirkeåret er fra Johannes 4. 4-26. Johannes 4:4-26. Men før vi leser teksten, så skal vi folde våre hender og be. Kjære Jesus, så takker vi for at vi igjen skal få lov å samles om dette ditt ord, som er levende, kvassere enn noe tveegget sverd. Og vi ber Jesus at du må komme nær med din gode hellige ånd og velsigne ordet, og gjøre levende for oss. Vi er så hjelpeløst avhengig av at du kommer, Jesus. At du taler. At du rører ved hjertene. Og vi ber om at du får opplate skriftene for meg og for den enkelte. At du kan få tale, Jesus. Da ber vi om. Amen. Vi leser da teksten ifra Johannes 4. 4-26. Han løt og fara gjennom Samaria. Han kom til en by i Samaria som hette Sykar. Han ligger nær det jordstykket Jakob gav til Josef, sønnen sin. Der var Jakobs brunnen. Jesus var trøtt etter ferda og satt nå der ved brunnen. Det var kring den sjette timen. Da kommer en kvinne fra Samaria for å dra opp vatten, og Jesus sier til henne, «Lat meg få drikke.» Læresveinene hans hadde gått inn i byen for å kjøpe mat. Den samaritanske kvinnen sier til han, «Hvordan kan du som er jøde be en samaritansk kvinne som meg om å få drikke?» Jødene hadde nemlig ikke noe samkvem med samaritanene. Og Jesus svarer og sa til henne, «Kjente du Guds gåve, og visste du hvem det er som sier til deg, «Lat meg få drikke», så ba du han, og han gav deg levende vatten.» Kvinnen sier til han, «Herre, du har ikke noe å dra vatten med, og brunnen er djup. Hvor har du da det levende vattnet fra? Du er da vel ikke større enn Jakob, et far vår, som gav oss brunnen, og som selv drakk av han, og like en søn av hans og buskapen.» Jesus svarer og sa til henne, «Hver den som drikker av dette vattnet, var tørst att. Men den som drikker av det vattnet jeg vil gi han, skal aldri eva tørste. Men det vattnet jeg vil gi han, vært i han til en kjelde med vatten som vel fram til evig liv.» Kvinnen sier til han, «Herre, gjev meg dette vattnet, så jeg kan slippe å tørste og komme hit for å dra opp vatten.» Han sier til henne, «Gå og ro på mannen din, og kom så hit.» Kvinnen svarer, «Jeg har ingen mann.» Jesus sa til henne, «Med rette, sa du, jeg har ingen mann, for du har hatt 5 menn, og han du nå har er ikke din mann. Der taler du sant.» Kvinnen sier til han, «Herre, jeg ser du er en profet. Fedrene våre tilbar på dette fjellet, og det sier at Jerusalem er staden der det skal tilbe.» Jesus sier til henne, «Tro meg, kvinne, den timen er kjem da det korke skal tilbe Faderen på dette fjellet eller i Jerusalem. Det tilbe det de ikke kjenner. Vi tilbe det vi kjenner, for frelser kjem fra jødene. Men den timen kjem, og er nå, da det sanne tilbederne skal tilbe Faderen i ånd og sanning. For slike tilbedere er det Faderen vil ha. Gud er ånd, og de som tilber han må tilbe i ånd og sanning.» Kvinnen sier til han, «Jeg vet at Messias kommer, han som vært kallet Kristus. Når han kommer, skal han forkynne oss alt.» Jesus sier til henne, «Det er jeg som taler med deg.» Ja, det er en underlig tekst vi får møte her i Johannes 4. Og det er Jesus som er i sjelesorg med et menneske, et verslig menneske, som ikke søker han.
Og da er det viktig å se hvordan Jesus går fram i møte med dette mennesket. Jeg tror det har noe å lære oss. Jesus er jo den sanne pedagog, sånn sett. Og teksten innleder med dette at Jesus måtte reise gjennom Samaria. Det var vel ulike, det var flere ulike veier de kunne reise. Men Jesus måtte reise gjennom Samaria. Og hvorfor var det sånn? Ja, Jesus så og visste at det var en lengtende sjel der, så han kunne få hjelpe. Derfor måtte Jesus reise gjennom Samaria. Han så at det var en kvinne som levde i nød. Og så kommer Jesus til denne Jakobsbrønnen da. Han kommer i 12-tiden på dagen. Han sitter der. Og stolen står på det høyeste. Da er det denne kvinnen kommer. Vanligvis var det jo sånn at folket kom til brønnen om kvelden. Det var Dagsrevyen som skjedde da. Det var nyhetene som ble spredde da om kvelden når alle kom. Da var de spredd, og der de hadde hørt de fra andre, og så var det via formidlet. Men denne kvinnen, hun kom ikke da. Hun kjente igjen på de dømmende blikkene, og baktalen, og alt som rørte seg. Og hun kom midt på dagen. Da var det ikke noen som vanligvis kom til brønnen og var der. Så da kom hun. Men denne dagen så skjer det noe overraskende som hun ikke har opplevd før. For når hun kommer til brønnen her, så sitter det en mann der. Og i seg selv så var jo det uhørt, men enda mer underlig var det at det var en jødisk mann som satt der. For det var ikke noe, det står at det var ikke noe samkvem mellom jøder og samaritaner. De hadde ikke noe kontakt. Og derfor var det unaturlig at han skulle sitte der. Og enda mer unaturlig var det at han snakket til henne. For det var helt uvanlig i deres kultur at en fremmed mann kunne snakke til kvinner sånn som han gjør. Men Jesus legger de menneskeskapte bådene til sides, og så taler han til henne. Og hva er det første Jesus gjør når han møter denne kvinnen? Ja, han spør om i tjeneste, helt sånn praktisk, om forsiktig måte, dagligdags ting. Og det er ofte en fin måte å tilnærme seg et annet menneske på, og vinne deres tillit. Det er å spørre om i tjeneste, det er gjennom naboer eller venner. Ni kan spørre dem om i tjeneste når de har behov for det. Og så er det gjennom med å skape kontakt med mennesker som er fremmende for en kristen tro. En naturlig måte å komme i kontakt med sine medmennesker på. Det er sånn som Lina Sandell synger: et lite ord om Jesus, en vennlig utstrakt hånd. Et lite ord om Jesus, velsignet av Guds ånd. Et blikk, et oppmuntrende ord, en vennlig utstrakt hånd. Altså ofte var med å åpne for samtale. For når en kommer litt inn på mennesket i dag også, innenfor en blank, polert overflate, så vil en merke at det er både smerte og liding. Og at det er mange som har det så denne kvinnen her. Har det ikke godt. Jesus antyder her om å få vatten.
Og da er det, hun stikker ikke piggene ut, men hun spør med undring, hvordan kan du som er jøde be en samaritansk kvinne som meg om å få drikke? Det virker helt uhørt at Jesus skulle gjøre det. Be om det. Men likevel så begynner hun å åpne seg og lytte. Og sånn er det når en går fram på en finslig måte i møte med sine medmennesker. Da kan en få oppleve noe av dette her, at de åpner seg og de kan begynne å stille spørsmål. Og så kan det legge seg til rette for at en kan få avlegge et kristen vitnesbyrd i møte med sine medmennesker. Ok, da Jesus svarer på spørsmålet hennes. Ja, han sier, kjente du Guds gåve og visste hvem det er han som sier til deg, lat meg få drikke, så ba du han, og han gav deg levende vatten. Og det er underlig å se hvordan Jesus går fram her i møte med denne kvinnen. Han begynner ikke å anklage, eller med dom, eller pekefinger, på grunn av at hun lever i synd. Jeg har ofte lett for å tenke sånn, at hun skal si og påtale det direkte, men det er noe å gå fram med visdom. Han påpeker ikke at hun lever i samboerskap, men i stedet så begynner Jesus å snakke om Guds gåva til henne. Jesus kunne tale veldig hardt når han opplevde at det var religiøse mennesker som ikke ville bøye seg for hans ord og vende om. Han kunne si til de lærde i Israel på den tid at de hadde djevelen til far, kunne han si. Veldig harde ord. For han så at de ville ikke bøye seg for ord, og så måtte bruke harde middel. Men her ser han det i lyttende sjel. Og det står at tollere og syndere hilser seg nær til Jesus. Det var noe dragende med Jesus, så de hilser seg nær til han. Det var det. Han møtte dem med sann kjærlighet. Og omgikk dem på en finslig måte. Og så var det lokkende og kallende på dem. Og i kapittelet før dette, kapittel 3 i Johannes, der får vi se Jesus i møte med en teolog og stortingsmann. Nikodemus heter han. Og der også ser vi Jesus på en finslig måte går inn, for der også var det en sjel som lyttet, spørgende. Og når han har lagt ut og snakket om den nye fødsel for Nikodemus, så snakker han om den gåva til han også. Og så sier han til Nikodemus, for så elsker Gud vær at han ga sonen sin, den enbårne, så hver den som tror på han, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv. For så elsker Gud verden, Nikodemus, at han gav det kjæreste han hadde. Og sånn skal jeg bli gitt for deg. Korsfestes for deg. Gåvo. Og nå sitter Jesus med denne kvinnen og snakker om denne gåvo. Og så sier han, jeg har en gåva å gi deg. Jeg har levende vatten å gi deg. Og så ser vi hvordan denne kvinnen begynner å ane at dette har noe annet å gjøre enn det vattnet som hun styrer med her i brønnen. Og så spør hun da, hvor har du da det levende vattnet fra? Hun begynte å undre seg, hvor hen har du dette vattnet, når det er så spesielt? Men det er liksom i sitrende undring for denne kvinnen. Hvem er du, Jesus? Og det er spennende når du snakker med mennesker, og de begynner å spørre om dette. Hvem er Jesus? Da er det åpning. For det er sånn i alle mennesker sitt liv. Det er noe som er nedfelt. Det er urolig inntil det finner fred med Gud.
Det er lagt ned i alle mennesker, men så er på ulikt vis, og i dagens støy, så vet det døyft ned denne uroen. Men når Jesus kommer nær med sin ånd, da begynner mennesket å spørre og søke Gud. Og så kan Jesus gi fred i det urolige hjertet. Han kan gi det i dag på akkurat samme måte som vi møter det i skriften. Og så skjer det igjen og igjen at mennesket får et møte med den levende Gud. Og nå er det åpnet for Jesus sine ord her i denne samtalen. Han får lov å svare på spørsmålene hun stiller. Og så sier Jesus, «Hver den som drikker av dette vattnet, vær tørstet, men den som drikker av det vattnet jeg vil gi han, skal aldri eva tørste, men det vattnet jeg vil gi han, vært i han en kjelde som veller fram til evig liv.» Nå er det ord ifra Jesu munn, der han får beskrive det. Og han gir henne to løfter i dette her. For det første så sier han, det vattnet da, som jeg vil gi deg, det har en annen karakter enn det du drar opp her. Det er evigvarende verdi. Og du vet aldri tyst igjen når du drikker av dette vattnet. Sånn er det ikke med dette vattnet her som du finner i brunnen. Da må du også få nytt vatten. Men jeg sier deg, det vattnet som jeg vil gi deg, det er slik at da tyster du aldri mer etter de sprukne brønner her i denne verden. Nei. Jeg har levende vatten å gi deg. Og ikke nok med det, så sier han, denne kjelden, den veller opp, og den skaper liv. Det er mennesker som får drikke av denne kjelden som jeg vil gjøre. I det menneskelivet, der skjer det noe. Det er et kjelder som veller opp til andre, til velsignelse og frelse for andre. Der den kjelden får komme til. Og dette ordet der ser ut til å nå inn til hjertet på denne kvinnen. For hun sier, Herre, gi meg dette vattnet, så jeg kan slippe å tyste og komme hit for å dra opp vatten. Og Øyvind Andersen, han har jo skrevet i Sjelesorg hos Jesus den boken, der han er inn på de forskjellige personer ute i Sjelesorg med Jesus. Han er blant annet inn på denne kvinnen også. Og han skriver i denne teksten, og så sier han, «Det som ligger bak om hennes ord er dette, den som kunne komme ut av det liv jeg nå lever, den som kunne bli fri alt det som dømmer og anklager.» Hun kjente på denne dommen i sitt hjerte når hun levde i syndelivet. Hun ville ut av det, men så var hun bundet av djevelen sine band på så mange vis. Og slik er det med syndet i dag også. Hun binder mennesker. Og så gir det tomhet i menneskelivet. Selv i vår velstand og vår rikdom, så er det tomhet. Det er ingen fred. Og så kan mennesket døyve denne uro og denne på alt så mange vis. Men i de stille nattetimer, så er det nok mange som lengter og lir også i dag. Men de erkjenner det gjerne ikke før mennesket. Vi har så ofte så stolt overflata i dag. Men hva er det Jesus gjør her? Jeg er jo nå for Satan, så stikker han hål på det betente i hennes liv. Men han får henne til å gjøre det selv. Det er underlig hvor Jesus går frem her. Og så han, gå og rop på mannen din, og kom så hit. Jesus rammer synder. Jesus rammer det ømme punktet i hennes liv. Og sånn er det alltid. Når han kommer nær Gud, når han kommer nær Jesus, da rammer ordet og ånden det ømme punktet i ditt og mitt liv. Sånn er det. Og Jesus har en hensikt med dette her. Og da sier denne kvinnen,
Jeg har ingen mann. Jesus får henne til å selv trekke konklusjonen. Og vi ser det samme når profeten Nathan kommer til David. Da ser du på en måte hvordan han går frem. Han forteller om henne her, så tar den og slakter dette lammet. Og David feller selv dommen. Han må dø, sier David. Og plutselig så snur han sverdet mot David og sier, du er mannen. Men David felte dommen selv. Og sånn er det også med denne kvinnen her. Jeg har ingen mann. Og så skrur Jesus stikket til meg. Rett det sa du, jeg har ingen mann. For du har hatt fem mann, og han du nå har, er ikke din mann. Ja, hun hadde levd i synde, og nå var hun samboer med en mann som ikke var henne mann. Og så er det Jesus gir synd til synd i hennes liv. Og slik er det Jesus gir med hver eneste sjel som kommer nær. Da overbeviser han om synd. Og hvorfor gjør han det? Hvorfor er det nødvendig da at han overbeviser om synd? Jo, det er for at du og jeg skal få nådebehov. At du og jeg skal få behov for hans frelse, hans gjerning. For en kristen kan ikke leve i synde. I dag så på en måte vet du det sakta og proklamer på så mange ulikt vis. Men en kristen kan ikke leve i synde. En kan falle i synd. Det kan skje med en kristen, og det skjer gang etter gang. Men da må det drive en til Kristus på ny og på ny. Ved at ånden og ordet overbeviser om synd. Og så skjer det noe forunderlig med denne kvinnen. Hun gir dommen rett. Hun mottar denne gåva. Dette blod som renser for all synd. Og så er det dette når Jesus sier dette her. Jeg er Messias. Jeg er han som skal komme til verden. Jeg er han som skal sona synd. Så går det inn til dette synderhjertet. Og så ser det ut som denne kvinnen vet det frelst. Ved å lytte til Jesu ord. Og så er det som det har tent en gnist i hennes liv, og så springer hun eller går inn til syker, og så sier hun, kom og se en mann som har sagt meg alt jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias. En mann som har sagt meg alt jeg har gjort. Hun så kvidde seg for å komme, og nå vittner om det en som har sagt alt jeg har gjort. Han skulle vel ikke være Messias. Jeg tror det hadde gått opp for hvem Jesus var. At han var Messias. Og hva er det som skjer da? Jo, da leser vi noen vers senere her. Mange av samaritanene fra denne byen trodde på Jesus på grunn av ordet til kvinner da hun vitnet. Her er allerede kjelden begynt å velge ut andre. Han har sagt meg alt jeg har gjort. Da når samaritanerne kom til han, ba de han stanse jo deg. Og han vart der i 2 dager. Og mange flere kom til tro på grunn av hans ord. Og de sa til kvinna, nå tror vi ikke på grunn av det du sa. For nå har vi hørt sjølve, og vi veit han i sanning er den som skal frelse verden. Det var et samvittighetsvekkelse i syka. Underlig. Bare på grunn av ei sjel som tok imot Guds ord. Og så fikk det sånne ringvirkninger. Og så er Guds ord det samme i dag. Der har det vet, tatt mot i hjertet. Der skjer det under i dag også. Mennesket vet det frelst. Og fått del i dette rensende blod fra all synd.
Vi skal ikke holde på så lenge i dag, så helt til slutt. Det er fortalt om den kjente engelske forkynneren Spurgeon. I barneåret så leser han om John Bunyan i denne boken, En pilegrimsvandring. Og når han leser i denne her boken om kristen eller en pilegrim, da var det fortalt der om hvordan kristen sleit på denne syndebøra. Hun var uhåndterbar. Og slik opplevde Spurgeon det i sitt liv også, som et lite barn. Han var ikke store karen, han begynte å kjenne på synd i sitt liv overfor Gud. Og det var et stor sekk som han bar på og sleit på, så han ikke klarte å vette kvitt. Han kjente noe av dette som vi møter hos denne kvinnen, syndet sin makt, så han ikke klarte å fri seg fra. Det så også fortvilende ut. Og så var det en søndag han var på vei til kirke, men så var det snøstorm, og han kom ikke fram til kirka. Men i stedet så gikk han til en lite metodistkirke, som han fant på veien. Og det var bare 15 sjeler. Og i en biografi som jeg leser av han, da sa han at sangen deres var til å få hovedverk av, skrev han. Og presten kunne ikke komme, for dette det var snøstorm, og han satt fast i snøen, og det gikk ikke. Og til slutt så var det en tynn gammel fisker som reiste seg, og ikke kunne han snakke rent, og det virket som Spurgeon nærmest foraktet denne mannen som kunne reise seg. Men så er det noe underlig som skjer. Denne mannen, han siterer fra Jesajas 44, 22. På engelsk står det sånn, «Look unto me and be saved. Se hen til meg og bli frelst.» Og så er det da denne her gamle mannen begynner å tale, og så sier han, «Se hen til meg og bli frelst. Se, vel, en mann trenger ikke gå på college eller på universitet for å lære å se. Du kan være den største tosk, og likevel så kan du se. Ja, til og med et barn kan se, sa denne gamle mannen.» Men så er det han siterer, og fortsetter å si, «Mange av dere vil se på dere selve, men det er ingen vits i. Nei, Jesus sier, se hen til meg der jeg svetter blod for deg. Se hen til meg der jeg henger på korset for deg. Se hen til meg der jeg ble gravlagt for deg. Se hen til meg der jeg står opp igjen for deg. Se hen til meg der jeg sitter ved Faderens høyre hand for deg. Og stakkars synder, se hen til meg.» Og mens han, gamle mannen, sier dette, så er det på en måte et slør som vet det trekk til siden, så spør de igjen. Han ser inn til frelsen. «Look unto me and be saved. Se hen til meg og vet frelsen.» Han hadde sett på seg selv og strevet med denne syndebøra si, og ikke kunne vette fri. Men så ser han hen til Kristus. Det er Guds lam som bærer bort verdens synd. Og så skjer det samme som med denne kvinnen ved brønnen. Han tar imot denne Guds gåva til frelse. Og dette levende vannet drikker han, så det velder opp og vet i kjelder også i hans liv. Og han var til frelse for tusener gjennom sin forkynnelse, Spurgeon. Ja. Han fikk møte Kristus, nett som denne kvinnen. Og så drakk han av denne kjelden, og så fikk del i syndenes forlatelse. Og da skjedde noe med denne ungdommen. Og så ble han et levende vitnesbyrd om Herren Jesus for sine landsmenn i England. Ja. Et lite menneske som ble frelst, og så hadde det sånne store virkninger. Hvorfor? På grunn av Guds ord. Det er et skaperord. Og så skaper det alt av intet. Og i det menneskelivet, dette ordet får komme inn, da gjør det under og i dag.
Og så er dette ordet i går og i dag det samme inntil evig tid. Ja. Vi takker deg for det, Jesus, at ditt ord er levende og kan tale til våre hjerter enn i dag. Ja. Og vi takker deg for det vitnesbyrdet vi fikk ifra ditt ord også i dag, om denne kvinnen som fikk et møte med deg, Jesus, ja, til frelse. Og så ble det vekkelse i bygda, i Sykar. Og nå ber vi, Jesus, at du må tale til våre hjerter også, og se ikke våre hjerte i brann. At vi må få drikke av denne levende kjelden, så det kan være kjelden i våre liv, som kan renne ut til våre medmennesker. Og vi ber om vekkelse i våre bygder her også. At folket må påkalle ditt navn. Ja, vi roper til deg om det. For ditt gode navns skyld. Amen.